Hei, her står vi altså på Økern portal på taket av et stort bygg i Oslo sentrum, hvor vi har med oss Andreas Kappion, som sjef her og jobber for Ureist, og som har satt i gang og fått til dette fantastiske taket. Kan ikke du fortelle litt om hva dere gjør i Ureist? Vi dyrker mat og menneskemøter i byen, overskriften vår, og det egentlig det vi driver med også. Så vi gir folk som bor i byen mulighet til å dyrke der hvor de jobber, sånn som her på Økern portal, eller der hvor de bor. Rett og slett å dyrke mat, og få større nærhet til jorda og hvor maten vår kommer fra. Så bygger vi også uterommene, så vi også har maskinførere og de som rett og slett bygger. Sånn som dette taket har vi lagt helt fra membranen opp. Hvor stort dette taket, og hva det inneholder? Dere har flere zoner her, har jeg forstått? Ja, det Nord-Europas største spiselige tak. Så det 9500 kvadratmeter totalt, hvorav 5000 spiselig vegetasjon. Ja, og her har vi, det vi ser bak oss her, cirka 1,5 mål hvor vi dyrker grønnsaker sammen med de som jobber på bygget, og de som bor rett rundt her. I det vi kaller et samdyrkelag, som ligner mye på et andelslandbruk. Så da kommer folk inn, gjør jobben under vår ledelse, så vi har en bybonde som ansatt her, og som passer på å tilføre nok kunnskap, og vann på sommeren og kompost på høsten, sånn at vi får det til å bli så frodig som det og folk får da anledning til å dyrke og få de gode opplevelsene sammen. Så det gjør vi her, og litt på et annet sted på taket så dyrker vi til de nye restaurantene på bygget. Mange tonn mat som går ned der og serveres på tallerkenene med den gode historien. Og så har det også en publikumsåpen takpark som også spiselig, og vi kjører mye kurs. Ja, dette bygget tåler åpenbart dette, for det må jo være en viss jordtykkelse her. Kan du si litt om jorda her? Hvor tykt det laget? Hvor har det fått jorda fra? Vi har 9 forskjellige oppbygginger, alt avhengig av hva bygget tåler, for ja, det veier. Hovedpoenget og utgangspunktet for grønne tak alltid at kommunen stiller krav til at man må fordrøye regnvann på egen tomt. Så det for å bygge en svamp som hindrer at hans og andre ekstremvær skaper problemer på bakkeplan. Så jorda og plantene suger opp mye av den regnet som kommer, og så brukes det her til å dyrke mat i stedet for å bli problemer på bakkeplanet. Så 9 forskjellige oppbygginger, alt fra 5 cm og sedum til 1 meter og trær. Så det ganske stor variasjon, alt avhengig av hva bygget tåler. Og den jorda lagde vi i felleskjøpet, altså Norgro, som lagde den spesielt for dette taket. Og hovedpoenget når man lager takjord at den skal tilfredsstille en del fysiske krav til vekt. Den skal være veldig lett, og så skal den slippe regnvann gjennom raskt, sånn at det ikke skapes dammer og sånn oppe på bygget her. Så alle de fysiske egenskapene var i fokus når vi lagde denne jorda. Og så glemmer man kjapt de biologiske egenskapene, man glemmer jordlivet. Og vi dyrker jo etter økologiske prinsipper her, så det veldig viktig at det et jordliv som tilgjengeliggjør næring for plantene. Så etter at den var lagt, så måtte vi gjøre en ganske stor, i hvert fall langtekkelig jobb for å få livet tilbake her. Og da, etter en stund, så begynte det å gro på den måten som vi ser nå, hvor det virkelig bugner. Ja, men det ser lekkert ut, og det åpenbart så tåler det regn også, så det nok lurt å ha dreneringa i orden. Men dere bruker altså kompost eller annen organisk gjødsel når dere gjødsler dette her, og bruker hvordan gjør dere det? Det første vi gjorde var å tilsette noe som heter biovin, som et produkt med en sammensatt god jordmikrobiologi. Sånn at vi fikk inokulert jorda rett og slett med en del gode mikrober. Og det så vi, det hadde veldig god effekt ganske raskt på at den tilgjengelige næringen på en måte i jorda faktisk ble tilgjengelig for plantene da. Og så jobber vi her, vi fjerner ikke planterestene når vi har skjøtta, så det blir liggende som jorddekke, en viktig bit. Og så tilfører vi også noe kompost hvert år. Hver vår gjør vi nok det. Ja, gratulerer med dette her. Jeg tror vi skal få lov til å komme tilbake igjen til Andreas også for å høre litt om andre dyrkingsprosjekter som Ureist har rundt om i Oslo, hvor det kanskje brukt stedegen jord eller andre modeller for andelslandbruk og urbandyrking.